Åh, Herre. Om bara njuta av ditt närvaro, Herre. Åh, Herre, tack Herre för att du har öppnat himlen, Herre. Du har öppnat himlen, Herre. Du lär dig strömma, Herre. Hör och kisha bara när serva till er. Halleluja. Åh, Herre. Så lär du oss att bara dricka, Herre. Lär du oss att dricka av din kilde, Herre. Åh, Herre, för du är en utgjord kilde, Herre. Hör bara kembra störren och matanäja. Du är en öppna kilde, Herre. Hör bara kembra seva kendeja. Halleluja. Om bara älskar att vara hos dig, Herre. Och ta till oss av det som du har, Herre. Hör bara karana kibara kendeja. Shorono matara la bae Cristo. Hallelujah. Själ med fejter och magfull rätter, Herre. Halleluja, fedmen, Herre. Och fette, Herre. Åh, Herre. Tack dig, Herre, för att du är längtet att man kommer in, Herre, i din tyngd, Herre. Hör det bara kärran av matt och koronastelia. Herre, din kabod, Herre. Åh, Herre. Tack, Herre, att du bara önskar att saturate. Du önskar bara att förmätta vårt indre, Herre, med dig. Hör det stöbba och hör om att han dig stod i. Åh, Herre, Herre, Herre. Halleluja. Amen, amen, amen. Tack ska du ha. Halleluja. Det er jo sånn at det er skummelt å være siste mann. Spesielt når den fører taler fem prekner i hver preken. Det er en viss sjans for at det som du har tenkt, det blir tatt. Ja. Men jeg opplever sånn at den hellige ånd har vært veldig god til å orchestrate. Selv om du var innom i hvert fall et par skriftsteder av det som jeg kjenner, så... Så var du tok du på en måte en annen del av det skriftstedet, så det var jo veldig... Jeg kjente liksom pulsen økte et lite sånn hakk, sånn... Ups, men her gikk, så var det... Ok, så var det greit. Halleluja. vi kan starte i Johannes 7, du var innom der, og det er jo sånn at vi er jo på den siste dagen, om det er den siste, liksom det, om det er høydepunktet, det vet ikke jeg hva det er, men det er i hvert fall den siste dagen. Og her i Matteus 7 så står det da at Jesus i vers 37, på den siste dagen, den store dagen i høytiden, stod Jesus frem og ropte ut, om noen tørster, han skal komme til meg og drikke. Den som tror på meg, ut fra hans indre skal det, som skriften har sagt, flyte strømmer av levende vann. Det som jeg bare har kjent, Gud har bare lagt
på mitt indre er den som tørster. Og jeg tror at det er det som Gud lengter etter hos oss. Det at vi skal ha denne her tørsten etter ham. At vi skal ha denne her tørsten etter den hellige ånd. Og så er det sånn at når en har blitt åndsdøpt, en har en gård, kanskje en pinsemenighet, en går kanskje i en karismatisk menighet eller et eller annet, så kan det ende opp med at en går der litt av gammel vane. Altså en er kanskje til og med født inn i denne menigheten. Jeg er jo mer eller mindre født i Klippen. Ikke så veldig mange steinkast nede i Sandnes. Gikk mine barnebein der og gikk gradene. Sant? Du var liksom i søndagsskolen, junior, og så liksom oppover. Og det er jo herlig. Det er jo fantastisk. Og på en måte være i en menighet og bare få lov til å være der i det gode og trygge som en menighet er. Men så har det noe med, altså, så kan det fort skje at en på en måte bare er der av en slags hvor skal du gå på en lørdagskveld? Jo, du skal selvfølgelig på ungdomsmøte. Fordi at det gjør vi jo. Fordi at da møter vi jo gjengen, sant? Og den type ting. Og vi var en herlig svær gjeng og sånn type ting. Men Gud lengter etter noe mer enn bare vår vane. Han lengter etter noe mer i oss enn bare at vi gjør noe fordi at vi er vant til det. Han lengter etter at det som du fikk når du ble åndsdøpt, hvis du er blitt åndsdøpt, og det regner jo med det. Hvis ikke, så er det jo en fantastisk anledning til å bli det nå. Men uansett, du ble kanskje åndsdøpt når du var liksom der som ungdom, som 17-åring eller 18-åring eller et eller annet. Eller kanskje som 11-åring, som jeg ble. Herlig barneleir med karismasenter på Lunden. Det var fantastisk herlig. Men i alle fall, men det også kan bli på en måte noe som du bare, ja, du er åndsdøpt, og det liksom putter på, sant, her og der. Men Gud vil ha noe mer enn bare at du en gang da ble åndsdøpt. Det er ikke bare, sier Frank, og det er han helt rett i, selvfølgelig. Men det kan bli bare. Det kan bli, hvis du mister den her Gud, jeg må bare ha mer av deg. Hvis du mister den her tørsten, hvis du mister den her Gud uten deg, så er det ingenting. Da lever du bare på gamle vaner og tradisjoner. Og de tradisjonene kan være så fine og flotte og herlige. Du kan til og med ta litt tunger mens du har de. Men hvis du har mistet den der personen i deg som bare sier Gud, jeg må bare ha alt det som du har. Hvis du har mistet den, så har du mistet det vesentlige. I Salme 42 så står det om hjorten som skriker etter vann. Det står det i vers 2 der. Som hjorten stønner etter rennende vann, slik lengter min sjel etter deg, Gud. Min sjel tørster etter Gud, etter den levende Gud. Når skal jeg komme ut og tre foran framfor Guds ansikt? Altså, det her er en passion i hjorten. Altså, den har liksom, det er bare den råskapen i dyret, sant? Som her, jeg er tørst, jeg skal ha vann, jeg bare, waah! Altså, det er noe som ligger i dyret, at det er, ok, jeg har, det er liksom tre ting jeg skal i livet, det er jeg skal spise, jeg skal drikke, og jeg skal lage unge. Sant? Nå har vi heldigvis litt flere ting vi gjør, men allikevel så finnes det i oss noe som skal bare ligge der med Gud.
jeg trenger deg. Jeg trenger dette vannet fra deg. Og dette går selvfølgelig på den hellige ånd og livet i Gud. Og så nå kommer denne litt sånn alvorlige biten av det som jeg var kjent innenfor i dag. Og da kan vi gå til Haggai 2. For jeg sa at jeg hadde fått et profetisk budskap om vår tid. Og det tror jeg har fått. Og i Haggai 2 så står det ifra vers 6. For så sier herskernes herre, enda en gang, om en kort stund skal jeg ryste himmel og jord og havet og det tørre land. Jeg skal ryste alle folkeslagene, og de skal komme til alle folkeslagenes lengsel, og jeg skal fylle dette huset med herlighet, sier herskernes herre. Sølvet mitt og gullet mitt, sier herskernes herre. Herligheten til det siste huset skal bli, til det siste tempelet skal bli større enn det første, sier herskernes herre. På dette stedet skal jeg gi fred, sier herskernes herre. Og så kan du tenke, ja, men hva har dette med at det er alvorlig? Dette høres jo veldig herlig ut. Ja, Gud skal komme med sin herlighet og fylle huset. Ja, det er helt sant, men hvis du bestod noe om at han skulle faktisk ruste. Han skulle ruste jorda og den grunnvollen. Han skulle ruste det som består. Og hvis du leser Hebreerne, så er det ikke bare liksom en og to ting som skal rustes. Nei, der står det at alt som kan rustes skal bli rustet. Og er det noe vi har kjent litt på kroppen de siste årene, så er det jo rustelse. Altså, vi har hatt en pandemi, og så kan vi diskutere opp og mente i alle mulige slags retninger, om hva det er, bla, bla, vaksine hit og dit, og betyr ingenting. Men det rustet jorda. Det gjorde at hele jorda på en måte satte seg litt på pause i to år. Og folk kjente frykt. Leser du i åpenbaringen, så ser du at det skjer litt verre ting der enn akkurat den pandemien. Men allikevel så er det noe som har med at ting begynner å shake. Også i det vi tror jubler, yes, nå kan vi endelig gå ut av huset vår igjen. Så er det liksom neste ting som starter. Og da er det økonomien vår som rustes fordi at det blir en krig i Ukraina. Og folk kjenner på ufred. Altså matprisene skyter i været. Transportprisene, strømprisene, alt mulig greier. Det er bare ting rustes. Og så er jo vi veldig, veldig heldige her i Norge som kjenner liksom mindre av dette. Vi har jo liksom staten, sant? Halleluja for staten. Som liksom kom inn og redde oss, sant? Men det er jo lastmis med folk som ikke har det, som kjenner dette veldig på kroppen. Og så kan jeg bare profetere det med en gang. Dette er ikke over. For Gud har tenkt å ruste alt som rustes kan. Alt som ikke står grunnfestet på ham. For det er det som ikke kan shakes. Det som han har bygd på seg, det står. Men alt annet kommer til å rustes. Og hvorfor? Jo, fordi han har tenkt å føre folkeslagenes lengsel tilbake til seg. Han har tenkt å bruke dette som et mektig evangeliseringsverktøy. Der mennesker skal kjenne på, oi, det som jeg satte min lit til, oi, det har jo faktisk bare blitt gruser. Det er det som han holder på med. Han er ikke interessert i at det liksom, vi skal få bygge våre slott på sand og la de liksom stå til evig tid. Nei, han river ned det som ikke er bygd på hans ord. Gå til 1. Peterbrev. For her kommer da den alvorlige biten i dette. 1. Peter 4, og vers 12. Dere kjære, dere skal ikke undre dere over den ildprøven som kommer over dere, som om det hendte noe underlig. Men gled dere i samme grad som dere har del i Kristi lidelse, så dere også kan glede dere
med overstrømmende glede når hans herlighet blir åpenbart. Hvis dere blir hånet for Kristi navns skyld, er dere salige, for herlighetens og Guds ånd hviler over dere. Fra de andres side blir han spottet, men på deres side blir han æret. Men ingen av dere må lide som en morder, eller tyv, eller forbryter, eller en som blander seg opp i andres saker. Herlig med Gud. Her, liksom sånn, her kommer sant, tyv, morder og forbryter, og så en som blander seg opp i andre saker. Det er liksom i samme setning, det er veldig herlig. Så bare ta det til deg. Neida. Halleluja. Neida. Men hvis noen lider som en kristen, skal han ikke skamme seg, men prise Gud i denne sak. Så kommer det, for tiden er kommet da dommen skal begynne med Guds hus. Men hvis den begynner med oss først, hva blir da avslutning for dem som er ulydige mot Guds evangelium? Dommen skal starte med Guds hus. Men vi kjenner jo på at det ting rustes, ting rokkes. Men det som Gud vil gjøre, det er at han starter først med Guds hus. Han kommer først til å ruste og rokke ting i sin menighet. Og hva er det han egentlig kom til å gjøre? Jo, i Matteus 13 så snakker Jesus om forteller Jesus en lignelse. Han sier at han har sådd, ja, vi kan ta og lese det så vi får det 100%. Så, Matteus 13, vers 24. Han la også frem en annen lignelse for dem og sa, himmelens rike er likt en mann som sådde godt såkorn i åkeren sin. Mens alle sov, kom fienden hans og sådde ugress blant hveten og gikk bort. Da kornet hadde vokst opp og avlingen kom også ugresset til syne. Ærens tjenere kom og sa til ham, Herre, var det ikke godt såkorn du hadde i åkeren? Hvor kommer da ugresset fra? Han svarte dem, en fiende har gjort dette. Tjeneren sa til ham, vil du da at vi skal gå og samle det sammen? Han svarte, nei, dere kunne også komme til å dra opp vete når dere samler ugresset. La begge vokse sammen inntil høsten. Når tiden for høsten kommer, vil jeg si til høstarbeiderne, sank først sammen ugresset og bind det i bunter og brenn det, men veten skal dere samle inn i loven min. Så hopper vi ned til vers 36, der han forklarer dette. Deretter sendte Jesus folkemengden bort og gikk inn i huset. Og disiplene kom til ham og sa, forklar lignelsen om ugresset i åkeren for oss. Han svarte og sa til dem, den som sår det gode såkorn er menneskesønn. Åkeren er verden, det gode såkorn er rikets barn, men ugresset er den ondes barn. Fienden som sådde der djevelen, høsten er tidens ende, og høstarbeiderne englene. Og slik som når ugresset blir samlet sammen og brent på ilden, skal det være ved denne tidens ende. Menneskesønnen skal sende ut englene sine, og de skal samle sammen og ta ut av riket alt det som er til anstøt, og dem som driver med lovløshet. De skal kaste dem i ildovnen, der skal det være gråt og tennes gnissel. Da skal de rettferdige stråle som solen i sin fars rike, den som har øre å høre med, hør. Her står det om to høster. Og det står om at det er først en høst der ugresset blir samlet sammen og brent i lovnen, som det står. Og så etterpå ble veten høstet inn. Og dette er litt interessant, for her er det jo Jesus som sier, sånn skal Guds rike være. Sånn at med andre ord, det er liksom ikke på en slump at han sier rekkefølgen sånn.
han säger först är det en dålig höst där ugräset blir tatt ut och så kommer en god höst där veten blir samlad samman. Men så är det väldigt intressant för du som då kan din bibel och har läst Uppenbarelsen 14 för exempel eller Matteus 24 eller första Thessalonikerbrev ett eller annat 4:15 för där står det också om inhöstning vid den tidens ände. Och där står det om motsatt rekkefølge. Där står det först en god höst. I Uppenbarelsen 14 står det att han sänder ut änglarna, ger dem en skarp sikt och de höste in jordens gröde, står det. Och så efterpå så kommer det en ny ängel ut av templet och han höste jordens vindruor som ska trampas i Guds vredes vinpressa. Så här står det också om två höstar, men då står det i motsatt rekkefølge. Alltså en god höst först och så en höst till förtapelse. Men här i Matteus 13 så är det motsatt. Där är det först en höst av ugräs som blir tatt ut och så en höst av vete. Men så är det viktigt att se här. Jesus säger i Matteus 13 så säger han då ska Gud ta ut av rike allt som är till anstöt för Gud. Med andra ord så finns det tre höstar. Det finns först en höst av ugräs där Gud tar ut av rike det som är Gud till anstöt i rike. Och rike är inte världen. Rike är Guds menighet. Och vad är det som är grunden till att det blir tatt ut? Jo, för det är till anstöt för Gud. Det är som ugräse. Och så kommer då en god höst där han höster veten som är Guds menighet. Och så kommer då den tredje höst som är när alla liksom blir, de som inte har tagit emot, de blir sent i Guds vredes vinpressa och den typen av ting. Som är då Armageddon och domen i Josefats dal för du som vill ha väldigt eskatologin på plats. Men poängen är det sker en dom och den startar med Guds hus. Och den domen går på är du ugräs eller är du vete? Vad är det som mot det kännetecknar detta ugräs? Jo, för det första, det ser helt likt ut som vete. Hvis du vill ha namnet på det så är det rejgräs. Och det är som vete. Det ser helt smäckligt ut. Untat när det blåser. I vinden så svajer veten fram och tillbaka med vinden. Men rejgräset står stivt som en påle. I tillägg när det är modent så får rejgräset sorte korn i axeln i motsättning till veten som har vitt korn. Och rejgräset sitt korn är giftig. Så att här är det ett väldigt klart bilde på vad är det som är Gud till anstöt. Och det är att du inte lär dig påverka av den helgens vind. Du lär dig inte bli bevekt av det som helgen gör i sin menighet. Nej, du står där som en stiv påle uansett hur mycket det blåser. Du lär dig inte påverka av den helgens ledelse. Du är inte intresserad i att fylla han. Nej, du bara går på det du har tänkt. Och det är Gud till anstöt. I Matteus 25 som Jörn citerade så står det om dessa tio jomfruna. Och då är ju då det visar 24. Där står det strax efter de dagars trängsel ska solen bli förmörkad och månen bli icke ge sitt lys
Stjerner skal falle fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Da skal menneskesønns tegn vise på himmelen og alle folkeslagene. Stammer skal på jorden skal jamre, og de skal se menneskesønns komme på himmelens skyer og med kraft og stor herlighet. Da skal han sende ut sine engler med mektige basunrøst, og de skal samle hans utvalgte fra de fire vindretninger, fra den ene enden av himmelen til den andre. Og så kommer det da, sant, flere da. Da skal to være på marken, en blir tatt med, en blir latt tilbake. Da skal to stå med denne kverner, og en skal bli latt tilbake, og en blir tatt med. Og her er det da, igjen et da. Da skal himmelens rike lignes med 10 jomfruer som tok lampene sine, gikk ut for å møte brudgommen. Sant? 5 av de var kloke, hadde olja på lampen. De hadde hatt nok tørst til å få olja på lampen. I Zakarias 4 så viser engelen et syn til Zakarias. Han viser han denne her syvarma gull lysestaken. Så spør Zakarias, hva i all verden dette her? Han ser en lysestake med 2 skåler der det drypper olje. Du ser noen røyr som går inn til hver lampe, de 7 lampene, og så brenner det en ild på hver lampe. Spør han, hva er dette? Og så spør jeg seg engelen sånn, litt sånn, skjønner, vet du ikke hva dette er? Det er ikke med makt, ikke med kraft, men med min ånd. Hva er det som gjør at det brenner på vår lampe? Hva er det lampen er tjenesten eller nådegaven du har fått? Du har blitt gitt en lampe, men du trenger ha olja i lampen. Det holder ikke at du ble åndstøpt som 18-åring og begynte å tale i tunger, eller begynte å profetere, eller hadde et kunnskapsord når du var 20-23. Men hvis det har tørket ut nå, så har du en lampe uten olja. For den hellige ånds salvelse er det som flyter gjennom. I 1. Korinterbrev 12, sant, når det står om nådegavene, så sier han, det er mange forskjellige nådegaver, men ånden er den samme. Det er mange forskjellige tjenester, men Herren er den samme. Og det finnes mange forskjellige slag, kraftige virkninger, men Gud er den samme som virker alt i alle. Og den kraftige virkningen handler om hvor mye salvelse er det som flyter gjennom røret ditt. Hvor mye salvelse er det som flyter ut og gir flamme på lampen? Ja, og så er det nådegaver. Du har fått av nåde. Men ikke tro for et sekund at salvelsen kommer av nåde. Det handler om du må være i Guds nærhet. Du må betale prisen. Hva er det Jesus sier til Laodikea? Du må få olje. Men han sier ikke få, han sier du må kjøpe olje. Det finnes en pris å betale. Det finnes en pris å betale for å få det som trengs for å flyte, at det skal komme ild på din lampe. Og det er at du faktisk bruker tid, at du har denne tørsten. Hvis du ikke er interessert, hvis du har en sånn holdninger, ja, menighet, det skjer på søndag. Jeg kan jo alltid slenge innom sånne ny og ned. Og det er liksom ditt kristenliv. Så beklager, du betaler ikke prisen. Prisen er å åpne døren når han står og banker og vil ha samfunn med deg. Prisen er å ta tid med den hellige ånd. La han få lov til å fylle deg opp. Bli stadig fylt med ånden. Sant? Et nytt skrift, så er det sant, som Jørn var inne om. Drikk deg ikke fylle på vin, men bli stadig. Altså, hos oss står det bare bli fylt av ånden. Men det står egentlig det blir stadig. Hele tiden. Det er ikke en prosess som skjer en gang. Nei, det er noe som du daglig, noe som du hele tiden bare fyller på der. Og så er ikke dette for å skremme deg og si at ja, du har ikke nok olje på lampen, men det handler om
Du må se til at du har tørst i ditt liv. For det er tørsten Gud svarer på. Gud svarer på, den som tørster, han skal få drikke. Har du, så du må se til at du er tørst nok. Du må se til at du har en innstilling til Gud. Jeg lengter til mer av deg. Jeg vil ha alt det du har av meg. Her for meg. Det er ikke nok å bare en gang da, sant? Nei, stadig. Hele tiden. La han få lov til nære deg med det som han har. For jeg er ikke her for å skremme, men jeg er her for å tale sannhet. Og her står Guds ord. Altså, han skal ta ut av riket alt som er et anstøt. Dommen startet med Guds hus. Fem fikk ikke komme inn. Fem som var innbøtt. De regnte med at her skal vi jo, se hei, nå skal vi bli gift. Og så står døren stengt når de kommer. Og så kan du da håpe på at det er sånn som latt tilbake sier, at det finnes en second chance. Men jeg finner ikke den i Bibelen. Så at her er, når de kom, så var døren stengt. Det står ingenting om at det liksom, de kunne på ny ringe på, og så ble døren åpnet igjen. Sånn at det er viktig for oss i denne tida. Altså, nå er rystelser en gang. Jeg sier ikke vi er i endetida, sånn i type trengselstid eller noe sånt, men jeg tror definitivt at vi er i en forberedelsestid, der det som Guds ord sier er fødselsvene. Og vi ser det rundt oss, altså, det finnes lassevis med tegn i tida. Og du skal ikke bruke tid på det, men det er så mange ting som er måtte, på plass. Men det som Gud lengter etter, det er å se at hans menighet reiser seg og blir det som han har tenkt den til i denne tida, midt i denne rystelsen, midt i dette, så skal vi få lov til å være den som drar inn et lass med folk. Når det står i Åpenbaringen, sant, om en skare som ingen kan telle, så er det en fantastisk vekkelse som kommer. Men det foran den, så er det også en tid av at Gud tar ut av menigheten de som ikke lar seg bevege av Gud. I Salme 133, så står det noe som er veldig herlig i utgangspunktet. Det står, se hvor godt og herlig det er for brødre å bo sammen i enhet. Det er som den kostbare oljen på hodet som renner ned i skjegget, Arons skjegg, og renner ned på sømmen av hans kjortel. Okay, så kan du kanskje se på hva det har dette med det å gjøre. Veldig, veldig mye. Du lengter etter opplever olje som flyter. Lengter til salvelsen som flyter. Her står det at salvelsen flyter først på Arons hode, og så flyter han ned på kroppen. Hva er Arons hode i dette tilfellet? Jo, det er lederskapet. Lederskapet for Guds menighet. Jeg har sett så mange som har en lengsel etter Gud, som lengter etter Gud, kom over vår knusktørre menighet. Og de er der og ber, og du møter de ett år, og de ber, ja, fantastisk, vi hadde ett bra møte i siste år. Jeg husker det, det var veldig, veldig bra. Men så var det da, hvor mange uker er det vi har? 51 uker ekstra, som det var ikke så bra. Det var ganske tørt. Men vi ber, sant? For vi vil ha gjennombrudd.
Og så kommer du neste år, og så, ja, jo, i år så var det 2 bra møter. Og så går tiden, og så møter de igjen 20 år etterpå, og så er det akkurat de samme greiene. Ingenting har skjedd. Og hvorfor det? Fordi de har ikke skjønt dette verset. Gud handler ut ifra sine ordninger. Og han lar olje flyte på Arons hode først. Hvis Aron ikke vil ha salvelse, hvis Aron sier nei til salvelse, så stopper det der. Jeg har sett det så mange ganger. Herlige menigheter, der lederskapet har tatt et valg. Nei, dette ble for røft, dette ble for ekspansivt, et eller annet. Og så sier de, nei, steng igjen. Og så dør menigheten mer eller mindre. Selv om det er noen herlige der som ber og står på, og vi vil ha gjennombrudd. Men Gud går etter sine ordninger. Og det er veldig dumt. Og da har liksom individualistiske Norge, der vi tror at alt fungerer fordi at jeg vil ha det. Når Gud handler på en helt annen måte. Han handler i tråd med sine ordninger. Og det betyr, vil du ha det, se til at lederskapet ditt vil også ha det. Er du i en knusttør menighet, så kan du spørre deg, hvordan er det med lederskapet? Hva vil de ha? Vil de ha liv fra himmelen, eller vil de bare ha religion? For hvis de ville bare ha det der vante, det der trauste, det som ikke finnes noe liv i, ja, så er det det du får. Og da kan du sitte der og be til du blir grønn. Så det betyr, kjære søsken, vil du ha liv, så må det være en plass der livet flyter. Altså, du kan sitte med krittbenken. Gud har kanskje gitt deg den til og med. Sant? Og det var herlig liv der. Sant? Det var tørke i landet, men du fikk krittbekk. Sant? Og du sitter der og graver, fordi at den har tørket ut. Da er det kanskje på tide å se, hvor er det Gud har forsørgelse nå? Han har alltid en eller annen enke i Sarepta et eller annet sted. Så det handler om at du faktisk, skal du ha det, så må du ta de valgene som du må gjøre. Og det handler av og til med å gå og lyde det som Gud sier, når han taler til sitt folk. Gå ut av henne, så du ikke blir del av hennes dom. Når han snakker om Kjøgen Babylon. Hva er Kjøgen Babylon? Jo, det er et religiøst system som ikke har bøyd seg for Gud, men som har bøyd seg for denne verdens ånd. Det finner kjøgevesen i så mange av Guds menigheter rundt forbi. De sier, ja, jo da, vi har Gud som Gud, men egentlig har de seg selv som Gud. Så poenget er, hvis du skal inn i livet, så må det være en plass der livet flyter. Skal du inn i det som du tørster og lengter etter, så må du se til at du er der, så det finnes en åpen krane. Det er jo ikke sånn at vi har jo hatt masse undervisning om trofasthet og lydighet og Dovrefall og alt mulig sånne ting. Men det er faktisk ikke sånn at du er ikke gift med din pastor. Heldigvis. Ja, ok, noen er det. Men poenget er at du er ikke lydig. Du trenger ikke være lydig med noen som ikke er lydig mot Gud. Du skal være lydig mot Gud og ikke mot mennesket. Velger de å gå en annen vei, ok, så sier du bare, ok, ha det bra.
Fordi at du skal søke Guds ansikt. Du skal søke å få hans liv i deg. Og han handler utifra det som har med det kollektive å gjøre. Altså hvis du leser de 7 brevene til menigheten i åpenbaringen, så kan du lese Sardes. Du har navn av å leve, men du er død. Du har navn av å være pinsemenighet, men du taler aldri tunger. Og så sier han, og derfor så skal det skje sånn og sånn og sånn med deg. Men så sier han, men det finnes noen hos deg som ikke har tilsølt sine kapper eller klær. Men problemet for de er jo at dommen kommer kollektivt over den menigheten. Sånn at vi må begynne å skjønne hvordan Gud handler med sin menighet. Det er ikke revnende likegyldig hvilken menighet du er i for ditt liv. Du kan søke og lengte, men det finnes ordninger i Guds rike. Det finnes kanaler som han lar sin salvelse flyte gjennom. Og vi er ikke kalt til å være individualister. Sorry, kjære nordmann. Men vi er ikke kalt til å være konge på egen haug. Vi er kalt til å være en del av hans menighet. En del av hans kropp, der livet flyter gjennom kroppen. Og da er det så viktig, hvis du har den lengselen, så må du se til å være i en del av kroppen der det flyter liv. Altså det er veldig dumt å være ytterste neglen på lillefingeren på den armen som blir amputert. Da går det dårlig med deg etter hvert for deg også, selv om det var ganske så fin i utgangspunktet. Du hadde til og med malt den rød. Altså, poenget er altså, du må stå en plass der det finnes liv. Det må flyte liv fra himmelen. Og det er faktisk sånn at du har et ansvar for ditt liv. Du har et ansvar til å se til at jeg står på en grein der det er liv. La oss gå til Jesaja 44, og så skal vi avslutte på en litt mer oppløftende tone. Jesaja 44, vers 1. Men hør nå, Jakob, min tjener Israel, som jeg har utvalgt. Så sier Herren som dannet deg, som formet deg fra mors liv, han som hjelper deg, frykt ikke, min tjener Jakob, du Jesuren som jeg har utvalgt. For jeg skal øse vann over det tørste og strømmer over det tørre. Jeg vil utøse min ånd over din slekt og min velsignelse over dine etterkommere. De skal stige opp mellom gresset som popler ved vannbekker. En skal si jeg hører Herren til, en annen skal kalle seg ved Jakobs navn. En annen skal skrive i sin hånd, tilhører Herren og får Israel som heders navn. Tørsten. Tørsten, der finnes det et løfte med tørsten. Er du tørst, så skal Gud la livet flyte over deg. Er du tørst, så skal han øse vann over det tørste. Så at det du må gjøre, du må se til at du er tørst. Du må bare hele tiden se til at den lengselen finnes i deg. Du må hele tiden bare se til at Gud, min prioritet er deg og din ånd. Din salvelse, ditt liv fra himmelen. Og så kommer han til å fylle deg opp. Han kommer til å la det flyte. Han kommer til å la det strømme over det tørre. Og i Salme 63 så står det: Gud, min Gud, tidlig om morgenen vil jeg søke deg. Etter deg tørster min sjel. Mitt legeme tæres av lengsel etter deg i et land med tørke og tørst, hvor det ikke er vann. Derfor har jeg sett opp til deg i himmelen, i helligdommen, for å se din kraft
og din herlighet. For dine miskunnigheter er bedre enn liv, skal mine lepper prise deg. Slik vil jeg love deg så lenge jeg lever. I ditt navn vil jeg løfte mine hender. Med marg og fett mettes min sjel. Min munn skal love deg med jublende lepper. Gud vil på ny bare tenne tørsten i oss. Han vil på ny bare at det som, den lengselen som han ønsker å finne i oss, den ønsker han å bare tenne i oss på ny. Altså når David her går i dette her tørkelandet, så kjenner han på en sånn lengsel etter mer av Gud. Og det er det Gud lengter etter oss, å tenne på ny denne her lengselen i hver enkelt av oss. Der vi bruker tid og rett, der vi søker han og får fra han. Og det er da vi kan, som Jørn har sagt hele tiden, gå ut fordi at vi har fått salvelse til å gjøre det. Vi går ut på hans ord, salve med den hellige ånd. Halleluja, far. Kristin, ta det pianoet litt igjen her. Far i himmelen, bare priser ditt navn, Herre. Bare takker deg, Herre, for at du er den som skaper i oss en lengsel, Herre. Du er den som drar oss inn til deg, Herre. Og jeg bare takker deg, Herre, for tørsten etter deg. Du bare lar den få lov til å vokse, Herre. Du lar den få lov til å ekspandere i denne tiden, Herre. La oss ikke, Herre, bli dette folket som bare har et skinn av Guds frukt, men som fornekter dets kraft. Herre, vi ønsker å bare være i din nærhet, Herre. Vi ønsker å søke deg, Herre. Vi ønsker å ta til oss alt det som du har, Herre. Halleluja. Skal vi reise oss opp? Herre, Herre, du har satt oss i en tid som denne. Ikke fordi at vi skal frykte, ikke fordi at vi skal være redde eller se oss engstelige om, men fordi at vi skal få lov til å gå ut i seier og i strid med deg, Herre. Jeg bare takker deg, Herre, for hver en, Herre, så lar du, Herre, ditt liv bare flyte inn, Herre. Du lar ditt liv flyte inn, Herre. Hør deg bare sjabba kere deg betendea. Halleluja, jeg bare takker deg, Herre, for ingen av oss skal oppleve at lampen ikke er olje, Herre. Jeg bare takker deg, Herre, for at du gir, Herre. Du gir til en hver som søker deg, Herre. Du gir til en hver som lengter etter deg, Herre. Og du har lovt, Herre, at om vi tørster, så skal du la det strømme over oss, Herre. Herre, derfor bare ber deg, Herre, Jesu Kristi navn. Sett vakt om vår lengsel, Herre. Sett vakt om, Herre, vårt liv og våre ambisjoner, Herre. Alt det som vi måtte sette høyt, Herre. Shukuru bataya. La oss ikke bli opptatt av andre ting, Herre. Hjelp oss ikke bli opptatt av de ytre greiene, Herre. Staffasje rundt, Herre. Men hjelp oss å ha Davids hjerte, Herre. Hør, hva er det vi ser i? Vet du, i tabernakelet, i tempelet, så var det et lass med greier rundt, sant? Det var ting de måtte gjøre. Sant? De skulle komme inn, de møtte et renselsesalter, eller et renselseskar, mener jeg. Så møtte de et brennofferalter. Så var det videre inn, sant? Så var det forskjellige ting som skulle gjøres i dette. Men Gud sier at i den siste tiden så reiser jeg opp Davids tabernakel igjen. Det er ingenting av dette fantes. Det fantes kun en teltduk og en pakksark. Og en lengsel etter Gud. Vi blir så fort opptatt med alt dette her andre.
Men det er så fort opptatt. Ja, men finnes det det og det arbeidet? Finnes det ditt og datt i menigheten her? Det er ikke det vi skulle vært opptatt av i hele tatt. Men vi må spørre, flyter den hellige ånds salvelse her? Finnes det et nærvær av Gud her? Totalt revnegyldig, like... Hva det heter det? Revnende likegyldig. Om det finnes et barnearbeid der i den menigheten, hvis det ikke finnes liv. Altså, går du i Sardes, og de har det beste barnearbeidet i verden, så går du fortsatt i Sardes. Det er ikke det det handler om. Og det er veldig, veldig dumt å komme der som den femte, liksom, en av de fem jomfruene, og banke på den stengte døra og si, ja, men du vet... Det var liksom, de hadde jo det arbeidet her. Og jeg synes det var så kjekt at vi kunne spille bowling hver uke. Eller jeg vil sjekke det. Altså, det er så mange unnskyldninger som en har. For ikke å gå inn der som livet flyter. Det er så mange ting som en hoper opp av grunner. Og Jesus sier... Jeg kjenner dere ikke. Det er det det handler om. Har du faktisk vært en plass der du kunne komme inn i flyten? Der du kunne komme inn i livet som flyter? Og så er ikke dette en rekrutteringspreken for nytt liv, selv om du er hjertelig velkommen.